I'm a hustler. I'm a hustler. Og med undergrunn. Uansett hvor dere har hørt andre steder, vil jeg ønske dere hjertelig velkommen til en ny og fantastisk episode av Bøff. Den satt jo så et skutt. I kveld på Bøff tar vi med politikere fra ytre høyre fløy og avslører deres innerste hemmeligheter. She was taking me places I promised myself I'd never go to. Et nytt og spektakulært avsnitt i serien vår Pain Dating er under oppseiling. Vår medsammensvorne i dagens Bøff, ikke bare sanger, stand-up-komiker og en kjent mann i Bergens utelivsbransje. Han er hele Bergens farmor. Doktor, farmor. One day I'll grow up, I'll be a beautiful woman. One day I'll grow up, be a beautiful girl. I forrige sesongs Bøff ble vi kjent med Harald Victor Hove, bedre kjent som nestleder i Høyre. Se hvordan han fikk lide. You know every time you come around, yo, London, London Bridge is going down, yo. London, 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 wanna go down like. I'm coming, coming, coming in your mouth. Folkens, det utrolige har skjedd. Unge Høyre har fått en ny nestleder, og vi i Bøff er glad for å si det. Vi har fått oss et nytt offer. Ta vel imot fra byens øverste borgerskap, Eirik Løkke! I forrige uke utspilte det seg en relativt ufin form for dagsanking på byens nyeste paringssted, Café Knøleren. I gotta stop fucking with these hoes off of MySpace, dog. Så hva er vel mer naturlig enn at vi inviterer Løkke til paringsdans med Belinda Glava? Hun har mer mellom ørene og beina enn Mr. Løkke er klar over. Det var tidlig ute. Ja. Du så ut å vite litt om meg. Jeg har bare vært inne og lest på bloggen din. Veldig morsom blogg. Det var det, ja. Ja. Leste i går om denne fiskehistorien din. Ja. Ja, du vet hva du ikke skal invitere meg ut på. Ja. Jeg driver med line dance. Om? Line dance. Driver jeg med. Line dance, ja. Mm. Likker du å danse? Det er rom for forbedringer, i hvert fall. Jeg husker jeg fikk løket på ungdomsskolen. Et jive og sånn. Ja. Veldig gøy. Ja, en ærlig form for uttrykksmåte, så. Mm. Kan du kjøpe en kaffe til meg? Mm? Kjøper du en kaffe til meg? Ja, hva du skal? Kaffe latte. Kaffe latte. Ja. Oh. Men er det noen andre enn meg som reagerer på at Mr. Løkke ikke får med seg at han er på date med verdens største kvinne? Hun er minst to hoder høyere. Og da mener jeg to hoder høyere. Lug da. Hva stjernetegn er du? Væren. 25. mars. Tror du på astrologi? Ja. Veldig. Jeg tror ikke på horoskopet står i veien. Nei. Men jeg tror det at så lenge månen og solen styrer høst, vår og vinter, så styrer det nok litt kreftene i personligheten på når du er født på året. Ja. Litt sånn sinn- og sjelsmessig. Så. Ja, er det ansvar? Jeg vet ikke om jeg vil enfalt å kalle det vitenskap, men i hvert fall en utfall at det er en oppbygging av en måte du kan forstå det bedre på, da. Nei. Målet vårt er jo nådd. Han tror jo faktisk det er en dame. Men litt pinlig begynner det å bli nå. Se hvor fett det er da. Veldig fascinerende å tenke på hvordan de har klart å bygge pyramidene i forhold til øst, vest og nord og syd. Og ja, det er faktisk et godt poeng. Og at solen går ned på bestemte plasser ved vintersolverv. Og fantastisk. Mm. 9 av 10 kjører alene. Ja. Ja.
Tørrpreik får jo en helt ny betydning. Jeg blir faen med tørr bak ørene og i kjeften av å høre på dette. Jeg har blitt for selv jeg også. Ja, jeg har nettopp halsbetennelse. Det virker som det er noe som går rundt omkring hele byen. Absolutt. Er det? Ja. Plutselig tar drama en helt ny vending. Mr. Løkke møter på en gammel bekjent. Hvordan vil Mr. Løkke introdusere sin nye flamme? Hallo, Edil. Hva er du ute på? Hvem er det? Hvem er det? Linda. Linda? Ja. Skal vi greie til det? Ja. Det er ikke så høyre damer. Ja, det er ikke det. Det er ikke. Er det dere helt greit, kanskje? Jævlig kult at dere kommer ut med mikken deg i mange bein. Mikken mellom bein! Det måtte jo bare komme. Hei, hvor er nærspillet? Finken! Dette var jo koselig. Ja. Hvilken ring er det? Hennes som er litt. Ok. Det er statskritt. Ja. Veldig. Det må vel sies å være rimelig tussete, selv for en høyrepolitiker, å snakke ring på første daten. Ja, hvordan synes jeg dette her gikk da? Ja, det er koselig mye, ikke sant? Som sagt, det er ikke noe på tradisjon for å gå på, som du kaller det, blind date, eller hva du kaller det, men jeg er glad i mennesker, og du prater om alt mulig, så. Vi kunne dratt Bøffen helt inn på soverommet, men av hensyn til våre litt eldre og konservative seere, så avrunder vi det hele. Rappapam! Jeg føler nesten at jeg er nødt til å være aldri mulig. Jeg er en mann. Da er det løsner! Sankingen er i boks! Hun har en pik, hello. Hun har en pik. Hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Hun har en pik, hello. Hun har en pik. Hun har en stor pik, og det burde hun ikke. Kunne det blitt noe mer? Jeg tviler på det. Hei til alle sammen. Da er det på tide for oss i Bøff å takke for denne gang. Men fortvil ei, våre trofaste Bøff-supportere. Vi er tilbake neste gang. Samme sted, samme kanal, samme tid, med samme hyperaktive programleder som bøffer en kjendis rett i hjerten neste helg.